en liten overgang da, fra City til tidens fattigste tippeliga-klubb. Ja, altså, det en annerledes type, altså annerledes type fotball enn spiller særlig fotball, så med resultatlag. Ja. I City så jeg 1 av 5, her jeg, altså nå akkurat nå så jeg 1 av 2, liksom. Ja. Så her med Norden. Så 5 i City, altså? Ja, eller 5-5 med sånn tekniske særlag. Ja. Det en god backup I hvert fall. Ja. Men du tredje, har du vært tredje keeper, eller? Jeg var det I fjor, akkurat nå, så jeg... Etter at han, italieneren, kom? Ja. Så var det noen som skulle på lån, sånn som ikke ble noe, så... Men du trener mye av laget? Ja, jeg trener mye av laget, keeperen trener sammen. Ja. Mm. Hvordan det, da? Sånn, mye stjerne... Ja, nei, den alltid moro, for å være med trener med laget. For det vel høyere fart enn her, høyere temperatur og... Ja, parlaget her, så det. Reservlaget litt eller annet, så... Ja. Men det sånn annet å spille reservfotball betyr ikke så mye. Det her tippeliga betyr noe. Det blir gøy å være med... Få lov å være med rett tippeliga. Ja, for tippeliga jo stort her I hvert fall. Ja, det det. Ja. Det det. Så du trengte egentlig ikke så lang tid på å bestemme deg for å... Nei, jeg gjorde ikke. Jeg har ikke spilt så veldig mange reservkamper så langt. Jeg har spilt... Altså, spille... En-to ganger I måneden, kanskje, så... Så I hvert fall være her, så hadde det vært gøy selvfølgelig å få lov å prøve seg. Ja. Hadde ikke vært her, så jeg ikke trodde jeg kunne spille til flyet. Men du har jo en hard mann å konkurrere ut her, da. Ja, jeg har det. Men, du kjenner vel til Myregård, tror jeg? Ja, selvfølgelig. Men det blir gøy å få lov å være med oss og trene meg. Han har mye lærer bort. Det virker som en kjempefin fyr også, så... Bare positivt.